Jeg heter Polly Pocket, og dette er Pollyville. Det beste stedet å ha den beste dagen noensinne. Med en gang kan byen virke ganske ordinær, men se litt bedre etter. Dette stedet er ekstraordinært! Det er den eneste byen jeg vet om. Det er en kjapp tur til salongen. Å bli enda kulere. To nye jenter skal flytte inn. En kommer fra storbyen, den andre fra landet. Begge burde være her omtrent nå. Hei, jeg heter Polly. Hei, jeg heter Leila. Og jeg er Lea. Hva skjer med det skiltet? Ja, hvem arrangerer en velkommen hjemfest for to jenter som nettopp er kommet? Jeg! Pollyville er det nye hjemmet deres. Fins det noen bedre måte å ønske dere velkommen på enn med en fest? Vent litt. Hjem? Jeg har nettopp kommet. Og ikke for å være slem, men det er ikke sikkert jeg blir her. Jeg mener, Pollyville virker fint og sånn, men jeg savner allerede jordene og gårdene der jeg kom fra, liksom. For å ikke snakke om storbyens fasader og skyskrapere og femstjerners restauranter. Å, kom igjen, gi det en sjanse. Pollyville er det beste stedet å ha den beste dagen noensinne. Og jeg skal bevise det for dere ved å lage den beste velkomstfesten noensinne for begge to. Sjekk ut dette. Å, du store. Ja, wow. Men denne festen ser ut til å mangle noe. Jeg vet ikke hvordan dere gjør det her, men nedi byen har fester, du vet, gjester. Jeg inviterte alle sammen, men jeg ville at dere to skulle komme hit først, så dere kunne velge maten, musikken og sånn. Dette er tross alt deres velkomstfest, og hvis den skal overbevise dere om å bli Pollyville, må den bli den beste noensinne. Jeg vet ikke. Kom igjen! Ok. Uansett hva dere måtte ønske, har kaféen det. Vi kan ta det med oss og være ute på et blunk. Niks. Jeg spiser ikke sånt. Eller ikke. Ok. Hva med en kalkun, da? Gå litt grann tom for muligheter her. Baba ganoush. Vent litt. Jeg har det. Pizza. Alle elsker vel pizza. Flott! Ok, så hva vil dere ha oppå den? Pepperoni, gjerne. For mye kjøtt. Aubergine? For vegetarisk. Ansjos, er det snill. For ansjosisk. Dette kan bli litt vanskeligere enn jeg trodde. Ok, la oss glemme mat foreløpig. Hva om vi velger musikken? Jeg er sikker på at vi blir enige om det. Jeg mener, selvsagt, når det skal være fest, så er høy rocka musikk det eneste. Det siste du vil ha, om du vil være i stand til å høre lydene fra naturen. For stille er det ikke. Ok, så glem maten og musikken. La oss velge hva vi skal gjøre som kan være gøy. Hva med en velværefest? Ja! Takk, jeg elsker å bli skjemt bort. La oss få tak i noen hårbørster. Kult! Jeg bruker min på ditt hår, og så kan du bruke din på mitt. Eller ikke. Venninnen min Chrissy er den flinkeste kunstneren i Pollyville. Hvis man trenger en kreativ løsning på et problem, er det henne man går til. Hvis man kan fange oppmerksomheten hennes når hun jobber med kunsten sin, er det som om Chrissy kobler ut alt annet.
av og til må man bare... Hei, Polly! Jeg så ikke at du kom inn. Jeg jobber med et materiale jeg aldri har brukt før. Jeg har aldri sett noe lignende. Og jeg har sett alt. Hva er det skal bli? Jeg er ikke sikker ennå. Det kan kanskje bli mesterverket mitt. Eller det kan bli lunsjen min. Potetmos. Så avantgarde. Og så gjenbruksvennlig. Takk. Chrissy, vi trenger din hjelp. Uh-huh. Kan din kreative hjerne finne på en gøyal fest for to jenter, Laila og Lia, som aldri er enige om noe? Og det er... En kunstfest, selvsagt. Det er en flott idé! La oss sette i gang, da! Jeg ordner papir og tusjer. Jeg ordner med litt maling og arbeidsdeig. Og jeg kan få foreldrene mine til å låne oss kunst fra samlingen sin og invitere noen av kunstvennene deres til hors d'oeuvres. Og så må vi leie limousiner til kritikerne, og... Hva? Er det ikke det dere mente med kunstfest? Jeg er lei for det, Polly. Men det ser ikke ut som vi to kommer til å bli enige om noen ting. Det er det første du har sagt som jeg er enig i. Det er ikke din skyld, Polly. Kanskje Pollyville ikke er det rette stedet for oss? Vent, jeg gikk opp ennå. Jeg mener, vi har fremdeles... Nesten ikke noe tid igjen til festen begynner. Kom igjen! Venninnen min, Shani, vet nok hva vi skal gjøre. Hun er et absolutt geni. Jeg mener, det var hun som fant ut hvordan vi kunne ha raketter på denne skuteren. Raketter! Lia og Laila, dette er Shani. Shani kan fikse en løsning til et hvert problem. Hun har en IQ som er utenfor alle tabeller. Håper du ikke har noe imot at jeg skryter av deg? Det er ikke skryt. Det er et uimotståelig faktum. Her er tabellene hvis dere vil dobbeltsjekke. Det er greit. Det jeg virkelig trenger er litt hjelp av deg til et stort problem. Stort problem? Ikke noe problem. Jeg er sikker på at jeg har løsninger til hva noe enn dilemma ditt måtte være oppi her. Hva slags problem er det du har? Astrologisk? Biologisk? Mytologisk? Overlat det til meg. Jeg er sikker på at jeg har en dings som kan løse det. Ok, flott. Jeg må holde en fest der to personer som aldri er enige om noe kan bli enige og ha det gøy. Jeg har ingen ding som kan ordne det. Beklager, Polly. Protoner, fotoner, emitokoner. Der har du meg. Men fester. Jeg tror ingen oppfinnelse kan ordne et problem som det. Det er ok, Shani. Jeg vet det må være noe i Pollyville som kan snu denne dagen til å bli den beste velkomsten noensinne for begge to. Og vi skal finne det. Og vi må forte oss. Dere. Hvorfor det? Ja, det var jo så absolutt den beste dagen noensinne. Det er jeg helt enig i. Var det? Er du? Ja. Ja! Vi fikk jo møte alle sammen. Og se allting. Alt på en dag. Jeg kan ikke forestille meg en bedre velkomst til Pollyville. Ikke jeg heller. I morgen må vi bare gå tilbake til salongen. Jeg er enig. Og så til torgmarkedet. Det var akkurat det jeg skulle til å si. Så dere blir her? Begge to? Selvfølgelig. Hvorfor skulle vi dra fra Pollyville? Pollyville er helt utrolig. Og det føles allerede som hjemme. Takket være deg, Polly. Ok, så etter torgmarkedet er vi nødt til å... Ok, så kanskje det var helt tilfeldig. Men jeg klarte det. Jeg ga dem begge to den beste velkomsten noensinne. Takk igjen, Polly. For alt sammen. Vel, jeg tror det er god natt.
Vi har en stor dag i morgen, og vi er utslitt. Jeg også. Det er på tide for oss alle å dra hjem til den beste natten noensinne med søvn. Vi har fortjent det. Overraskelse! Overraskelse! Vi er så glad for å se dere. Har dere hatt det gøy? Åh, festen. Den glemte jeg visst helt. Jeg også. Og etter den fantastiske velkomsten vi allerede har fått i dag, er vi helt utslitt. Men hva med denne velkomstfesten? Siden det er så sent, og vi nesten ikke kan holde øynene åpne, er det bare én ting å gjøre med det. Gjøre det til den beste overnattingsfesten noensinne! Det var nære på. Nå mistet vi nesten noen kjeks. Jeg tar dem inn med en gang. Her kommer neste ladning, Polly. Du lurer kanskje på hvorfor jeg tar imot flyvende kjeks her. Jeg kan si at jeg har en veldig god grunn til det. Og det er for en god sak. Blir ikke Polly snart ferdig med de kjeksene sine da? Hvis den gamle luktesansen min er nøyaktig, og det er den, vil jeg si nøyaktig 3, 2, 1. Hvem vil ha en kjeks? Jeg! Greit, ja. Her er en til deg, og deg, og deg, og deg. Åh, de havrekjeksene dine er som et kunstverk, Polly. Helt enig. Men alle setter visst ikke pris på kjeksene dine, Polly. Men det gjelder bare ham. Åh, dette er supert! Det er forferdelig! Lia? Hva er i veien? Det er Pollywill Park. Jeg vet at folk har prøvd å samle inn penger til å kjøpe et huskestativ, så småbarna har noe å more seg med. Ja, de har prøvd det, men de har ikke samlet inn nok. Og fristen er nå i kveld. Da får ikke barna noe huskestativ. Så fryktelig! Jeg vil gjøre noe for å hjelpe til før det er for sent, men jeg kommer ikke på hvordan vi skal skaffe nok penger i tide. Åh. Her, ta deg en kjeks. Da blir du gladere. Åh, jeg tror ikke at en kjeks kan... Nei, den var veldig god. Tenker dere det samme som jeg tenker? Så klart. Yep. Er rubidium et alkalimetall? Jeg aner ikke, men jeg tolker det som et ja. Jeg trenger å bli muntret opp med. Er det mulig å lage flere av de kjeksene dine, Polly? Så absolutt, men du kan ikke få noen. For vi skal selge dem for å skaffe penger til parken. Du er best, Polly. Men da må du skynde deg. Parken trenger penger innen dagen er over. Tja, det er enkel matte. Hvis vi skal skaffe mange penger, Polly, er du nødt til å lage veldig mange kjeks. Men jeg har aldri lagd flere enn et dusin om gangen, så jeg trenger litt hjelp. Åh, jeg kan dra hjem og hente min hjelpebot. Nei takk, Shani. Roboten din er en supermaskin. Men jeg er vant til å lage kjeksene for hånd. Og hvis alle her bidrar med hendene sine, klarer vi sikkert å lage mange kjeks på kort tid. Bare ett problem, Polly. Ja, ingen av oss vet hvordan man lager kjeksene. Da bruker vi det dere vet. Shani, du vet mer om vitenskapelige målesystemer enn noen. Det bekreftes. Så du måler opp ingrediensene. Chrissy, du er den beste kunstneren i byen. Jobben din blir å dekorere kjeksene. Jeg er med. Hva med meg da? Det må da finnes noe viktig som en med så god stil og så god smak som moi kan gjøre. Jep. Siden du har så god smak, kan du være vår egen smakstester? Ja, kom igjen nå, folkens! Nam! Kjenner du den? Hva er det? Hva er det for noe? Hva er det? Det er kjeks! Det er kjeks! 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 Kjeks!
Nå er vi utsolgt. Det er fantastisk. Men det holdt ikke. Vi tjente ikke nok penger til å kjøpe huskestativ til barna. Og det er ikke det eneste. Se! Det er utsolgt. Og alle som har kjøpt en kjeks vil ha en til nå. Og jeg tror de har sagt det til alle vennene sine også. Men det er da ikke så dårlige nyheter. Med så mange kunder kan vi helt sikkert selge minst 1000 kjeks til. Ja, og da får vi nok penger til å kjøpe huskestativ til barna. Åh, tror du virkelig vi får til det, Polly? Det vet jeg vi får. Lia, du blir her. Og samme hva, ikke la de kundene dra. Og vi andre henter flere ingredienser, lager flere kjeks og kommer tilbake så fort vi kan. Vi har brukt opp alle ingrediensene jeg hadde hjemme. Jeg har laget en liste over alt vi må skaffe. Greit. La oss begynne med å ta med alt melet de har her. Hvilket mel da? Å nei! Det er utsolgt! Det gjelder mange ting. Hvis min observasjonsevne er korrekt, og det er den, mangler denne forretningen flere av de tingene vi trenger. Hør her, ingen panikk nå. Men vi har jo dårlig tid. Ja, da deler vi oss. Dra rundt til alle steder i Polyville som finnes. Vi må da finne de ingrediensene et sted. Vente hele dagen. Jeg får heller gå videre en tur med hunden. Vent! Åh, ikke gå! Vent! Dere må bare høre på det her! Per Olsen hadde en bondegård. Hvorfor synger hun en sang? Og på den gården var en hund. Dette er alt jeg kunne finne. Vi har ikke nok ingredienser. Hva skal vi gjøre nå, da? Hva kan vi gjøre? Det er bare helt umenneskelig å lage nok kjeks av dette. Helt enig. Det er faktisk helt umenneskelig. Hæ? Og derfor ba jeg Shani dra hjem og hente... min hjelpebåt. Godass! Da du ringte meg, Polly, tok jeg meg den frihet å koble om hjelpebåtens indre konfigurasjon, så den kunne gjøre om alle organiske sammensetninger til nyttige komponenter. Den kan ta alle typer mat og gjøre om til ingredienser som vi kan bruke til å lage kjeks. Mat meg! Du hørte henne! Ta med alt dere kan! Denne roboten virkelig lager kjeks fort. Vet ikke hvorfor vi ikke brukte den før. Åh, de smaker fryktelig! Det vil jeg avgjøre. For så sånn, er jo din offisielle smaksøster og... Gosh, av meg! Helt forferdelig! Vi må starte helt på nytt. Det kan vi ikke. Vi har brukt opp alle dertesendene på alle ketchup-rester Polly hadde. Det er ikke mer å måte hjelpebåten med. Og ikke nok tid før fristen går ut heller. Åh, da får nok ikke barna det huskestativet likevel. Stol på meg. Du liker dem ikke. Det
er i hvert fall en som liker den. Ja, det er fint for ham. Men dessverre kommer det til å bli vanskelig å finne nok mennesker som liker fæle kjeks så godt som hunden. Du har rett. Vi kan aldri finne nok mennesker som gjør det. Hvorfor er du så oppspilt da? Fordi jeg vet hvordan vi kan bruke kjeksene til å skaffe barna huskestativet. Jeg er visst bedre til å steppe enn jeg trodde. Du klarte det! Du lagde kjeksene i tide! Nei, vi gjorde egentlig ikke det. Hæ? Hva var det hun sa? Hva? Så rart. Men hva? Hva er det den gjør? Hva er det som skjer her? Har du laget hundekjeks? Ikke bare vanlig hundekjeks. Jeg har aldri sett Janie like noe så godt før. Jeg har ventet på å kjøpe kjeks, men når jeg ser hvor glad Janie ble av disse, bruker jeg hele pengene på hundekjeks til henne. Fire rosin er på vei. Vær så god, tre kjeks til. Som jeg alltid sier, en jente kan gjøre alt det hun vil, bare hun har litt fantasi. Vi måtte kanskje ta et helt vanlig kjekksalg og gjøre dem til noe helt spesielt. Men vi klarte det. Vi tjente nok penger, og akkurat i tide. Jeg må innrømme at ting ikke kunne ordnet seg på en mer nydelig måte. Hei, jeg er Polly Pocket, og jeg vet hva du tenker. Hvorfor kjører jeg gjennom Pollyville så fort som jeg kan? Med 37 ballonger, 59 stoler og en hund. Jo, alt begynte nå i morges. Den begynte omtrent som alle morgener begynner. Alle morgener da du og vennene dine finner ut at dere skal lage et moteshow i bakgården. Gi deg, Laila. Vi lager bare dette moteshowet for morroskyld. Ja, nettopp. Og hva er morsommere enn å gjøre ting helt perfekt? Hva kan gå galt? Vi skal jo bare gå ned catwalken. Ja, det går ikke an å gå på feil måte. Eller? Så klart du gjør det, Leia. Å gå på catwalken er en kunst. Proffer kan øve i årevis på bevegelser som side, sprade, skritt. Se. Ja, selv ikke jeg har perfeksjonert den enda. Hvis vi skal gjøre moteshowet vårt perfekt, må vi holde oss til langt enklere steg. Men ta det med ro. Det går bra. Alt skal gå helt fint. Synes det var fint allerede? Så lenge jeg har dette, mitt fine lykkesmykke. For et kjempefint armbånd. Men bringer det virkelig lykke? Jeg vet ikke helt, men jeg liker å ha det på ved spesielle anledninger. Er dette en slik anledning? Jeg trodde dette bare var et bakgårdsmoteshow. Aha! Når det kommer til mote, er alle anledninger helt spesielle. På plass, folkens! Velkommen til det første årlige Pollyville bakgårdsmoteshow! Alle jentene har på fantastiske antrekk, laget av vår egen Chrissy. Vår første modell er Laila. Oh, wow, jeg må innrømme, hun vet hva hun snakker om når det gjelder å gå på catwalken. Nei, gå sånn her. Bare gjør som jeg gjør. Ja, vi gjorde sånn som deg. Det gikk da ikke så verst. Vi fikk en unnskyldning til å komme til salongen og vaske av all den gjørmen. Ja, og dessuten tror jeg publikum elsket showet. Ja, det var langt unna total katastrofe. Jeg håper dere ikke klandrer meg for det som skjedde. Nei da. For det kan ikke ha vært min skyld. Når det kommer til mote,
gjør jeg aldri feil. Å, gi da. Alle gjør da feil. Ikke jeg. Jeg prøver å finne ut av hvorfor dette ikke ble helt perfekt. Men jeg kan ikke sette fingeren på det. Nettopp! Det må ha vært armbåndet mitt. Hva mener du? Jo, på et vis, i stedet for lykke, må det ha gitt meg ulykke. Det finnes ikke noe sånn som ulykke, sånn rent vitenskapelig. Jo, det må ha vært det. For det kunne virkelig ikke ha vært min skyld. La meg ta det av, så skal jeg vise dere. Det må ha satt seg fast da jeg falt. Laila! Nei! Fort, Shani! Skru den av! Jeg ville ikke tro på det, men det er faktisk sant. Det går bra, Laila. Så du er ikke perfekt. Hva? Nei! Jeg mente at det er sant at armbåndet er forhekset. Det er et ulykkesmykke. Jeg gjentar. Det er ingenting som heter ulykke. Sånn rent vitenskapelig. Nei, det du trenger er sikkert bare litt forandring. La oss dra oss det og... Jeg kan ikke gå ut med dette. Da blir jeg sikkert slått ned av lynet eller truffet av et fallende flygel. Nei, det skjer ikke. Det er lett for deg å si. Du har ikke et ulykkesmykke som sitter fast på håndleddet. Jeg går ikke ut herfra med det på. Bare gå i forveien. Jeg henter henne. Laila, går det bra med deg? Ja, nå så. Jeg fant noen gjenstander som kanskje vil fikse problemet. Tror du dette vil snu heller? Det har jammen forandret stilen din. Nei, ingen speil, takk. Tenk om jeg knuser det. Da blir det enda mer ulykke. Nå er du helt tåpelig. Å dekke deg med masse firkløver og hestesko. Jeg vet, jeg vet. Jeg ser umoderne ut. Å, Polly, nå må du hjelpe meg. Ta det med ro. Vi går og ordner dette. Gå? Hvor da? Tenk om du går en svart katt over veien foran meg. Bare bli med. Den greia sitter skikkelig fast her. Hvis du ikke får av armbåndet, kan du i hvert fall vise Laila at det ikke har noe med hell å gjøre. Så klart, for det finnes tross alt ikke noe sånn som ulykke. Sånn rent vitenskapelig. Sant. Alt er bare sannsynlighet. Ja vel, greit. Hva er sannsynligheten for at du kan bevise det vitenskapelig for Laila? Det er ganske så sannsynlig. Hils på Kortbot. Hun er programmert til å vinne halve tiden og tape halve tiden. Og det gjør hun alltid. For det er ikke noe som heter ulykke. Se! Kortbot vant! Ok, og denne gangen vinner Laila. Kortbot vant! Nei vel, men denne gangen... Kortbot vant! Kortbot vant! Kortbot vant! Kortbot vant! Heia Kortbot! Heia Kortbot! Heia Kortbot! Vant, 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 vant! Hæ? Det har jeg aldri sett før. Da er det bevist! Armbåndet mitt er forhekset! Dette viser i hvert fall at ingenting var min skyld. Dette armbåndet er mektigere enn vitenskapen. Ja, da får vi bli uvitenskapelige. Armbåndet ditt brakte deg aldri ulykke før, eller hva? Mener du før moteshowet i morges? Nei. Hva er din hypotese, Polly? Noe må ha skjedd under moteshowet som fører til alle disse problemene for Laila. Vi må bare reversere det. Ja! Men hvordan? Ved å gjøre nøyaktig det samme som vi gjorde i formiddag. Men helt motsatt. Alt vi må gjøre er å gjenskape alt på samme måte som det var. Som burde være... Helt umulig. Beklager, Polly. Vi får bare ikke hamlet opp med ulykkesmykke. Hei. Det er du som tror på hell og lykke. Og jeg tror at en jente kan klare absolutt alt hun vil hvis hun bare bruker fantasien. Ja vel. Hva er planen, Polly? Chrissy? Du og Lia finner et annet sted å ha showet. Et sted med en scene og lys. Shani, du skaffer oss publikum. Vil dere gjøre alt det der? For meg? Etter alt det jeg rotet... Jeg mener, armbåndet mitt fikk i stand? Så klart! Ja, for altså, vi er nok ikke perfekte. Men hvem trenger perfekt når du har venner? Og da har vi kommet omtrent til nå! Ja, det funker!
første årlige Pollyville baklengsmoteshow. Vi har det til modellene. Og der har vi moteshowets store stjerne, Laila. Laila? Jeg kan ikke. Alle de menneskene kan ikke se deg. De sitter bakovervendt, ikke sant? Hvordan skal jeg klare å gjøre det? Med mitt dårlige hell kunne jeg ikke ha gått perfekt forover en gang. Hvem trenger perfekt når man har venner? Jeg mislyktes. Jeg klarte ikke å gå perfekt. Som er supert. Hvorfor er det supert? Du har allerede gjort en feil, så da kan du glemme perfeksjonismen. Da er det bare én ting igjen å gjøre. Bare ha det gøy. Men med armbåndet kan jeg ikke det. Men dere nekter å gi opp, eller hva? Vi er her om du snubler. Bare prøv. Sidespradeskritt? Niks! Hun tar nå et baklengs sidespradeskritt. Men er det mulig, da? Det er nok det. Jeg klarte det! Jeg mener, jeg var ikke perfekt. Men du var super! Du har rett, jeg var det. Jeg overvant armbåndet. Nei, men har du sett? Det må ha åpnet seg da jeg falt. Altså... Jeg er ikke helt sikker på om dette noen gang var ulykke. Var det ikke? Hva var grunnen til alle problemene da? Jeg tror nok det var meg. Jeg trodde jeg måtte være perfekt. Men vet du hva? Hvem trenger perfekt når man har venner? Jeg håpet at du ville se det på den måten. Med bare litt fantasi er det ingen grenser for hva en jente kan klare. Jeg har selv et baklengs sidespradeskritt. Ja, greit. Kanskje litt grann fantasi og litt grann øvelse. Oh. Hei, jeg heter Polly. Vennene mine og jeg dro til Pollyville Tivoli for å ha en avslappende dag. Hei, ser jeg for deg. Men det ble ikke helt sånn. Bare på grunn av en liten... Der er han, nede på stranda. Jeg så ham nettopp på den andre siden av gangbroen. Sikkert ganske forvirret nå. Det er jeg også. Men det hele begynte sånn. Vi må prøve Paris i julet. Og berg- og dalbanen. Ikke glem at dere lovte å bli med på stranden og lete etter vakre strandskjell. Så søt! En hundevalp! Ja, men hva gjør den her på Tivoli? Og den er helt alene. Det er bare en teori, men det mest sannsynlige er at han har gått seg bort. Jeg tror det er mer en teori, Shani. Se! Han er savnet. Du store! Vi må hjelpe ham med å finne hjem. Lurer på om han er vennlig. Han er visst det. Se så leken han er. Ja, han vil visst legge hjem seg. Kanskje vi heller burde se etter den valpen? Der er han! Nei, Lea. Han er der! Nei, Chrissy! Han er der! Det kan nesten virke som om det er flere valper her inne. Det er nok bare en optisk illusjon som speilene lager. Men hvordan skal vi klare å finne ham her inne, da? Ikke noe problem. For valpen er ikke i speilhuset lenger. Kom igjen!
har vi ham. Vent, hvor ble han av? Der! Aner ikke. Jeg har aldri lest om et pattedyr som klarer å gjøre sånt. Se! Men hvordan klarte han å komme seg opp dit? Blås i hvordan? Ta ham! Åh, ikke si at han gjorde det! Vi trenger ikke å si det, for alle ser at han faktisk gjorde det. Klare å fange hunden, må vi legge en plan. Lia, du har flest kjæledyr av alle. Har du et forslag? Vet du hva? Ja, jeg vet hvordan vi skal fange valpen. I stedet for å jakte på den, kan vi få den til å komme til oss ved å lokke den med en liten godbit. Kom, bisken. Her kom er popcorn. Det er deilig. Vil du kom ha? Kom da. Hva? Popcornet er vekk! Den planen virket ikke. Kom igjen! Der er han, nede på stranda! Jeg så ham nettopp på den andre siden av gangbroen! Vent, der er han! Der er valpen! Så nå vet du hva som har skjedd. Sånn cirka da. Det er skikkelig merkelig dette her. Det virker nesten som om hunden kan være to steder samtidig. Men det er jo umulig, ikke sant? Unnskyld? Nei. Jeg mener det er flott at den sølte maling. For den løp opp i malingen. Se, nå kan vi bare følge sporene. Sporene fører ned trappen til stranden. Nå blir det nesten for enkelt. Hvis vi bare følger etter dem, har valpen ingen mulighet til å komme seg unna oss. Ikke det? Åh, du store! Hva er det som foregår? Jeg har ingen anelse. Men én ting er jeg sikker på. Vi skal finne den valpen. Vi må bare dele oss og følge alle sporene. Chrissy? Han er tilbake på gangbroen her oppe. Jeg kommer straks. Lia, Chrissy har funnet valpen på gangbroen. Chrissy? Men valpen er jo rett foran meg, her nede på stranden. Hva da? Er han? Ok, vent litt. Jeg kommer straks. Laila, jeg er litt opptatt nå. For opptatt til å hjelpe meg å fange valpen? Han er her ved berg- og dalbanen. Men hvordan kan...
glem det. Jeg er på vei. Polly, du må forte deg bort til Paris-hjulet. Valpen er her. Men Laila sa at han var ved berg-og-dalbanen. Hæ? Men hvorfor sa Laila det da? Jeg står jo og ser på han. Se! Kan ikke nekte for det. Bra jobba, Shani! Lia, Laila, Chrissy, fort dere hit! Men vent litt, for jeg står faktisk her og ser på valpen nå, altså. Du store! Men hvordan kan det stemme? For valpen er her med meg! Jeg tror dere må skaffe dere briller. Men først må dere komme hit og hjelpe meg med å fange valpen. Den står rett foran meg. Men hvordan er det mulig? Vi står jo og ser på den nå. Det er garantert de andre jentene som tar feil. Slik jeg ser det, er det mest sannsynlig at de har fått solstikk av å løpe rundt i den sterke solen hele dagen. Og da kan man bli litt tullete. Hæ? Holder? Det virker jo helt ulogisk at Chrissy, Lia og Laila kan være hos valpen samtidig. Spesielt siden Shani og jeg var sammen med den. Men jeg stoler for mye på vennene mine til å tvile på dem. Selv om det de sier er helt umulig. Så jeg skal glemme hva som er og ikke er mulig, og prøve å se på dette fra et annet perspektiv. Og her oppefra har jeg en mye bedre oversikt. Jeg kan se hele Tivoliet og stranden og... Hæ? 1, 2, 3... Fire valper! Jammen ikke rart at hun kunne være to steder samtidig. Men han, jeg mener de, skal ikke slippe unna oss nå. Ok, Laila, jeg har full oversikt over deg og valpen som er ved deg. Hvis du går til venstre, klarer du å avskjære og fange den ved bryggen. Når du, Polly, guidet meg, hadde ikke valpen en sjans. Det var en god plan. Planen var kjempegod. Den virket så bra at alle fikk tak i en valp. Men dere, hvordan kunne det plutselig bli så mange valper? Det var så mange valper hele tiden. Se! Valpene! Bare vent litt. Mamma kommer med belønningen. Valpen er hjemme. Det må jeg fortelle mamma. Fant dere valpene? De er jo fantastisk. Hvem er dere? Valpene! De er hjemme. Jeg skal hente mamma. Skjønner dere hva som foregår? Du store! Dere fant valpene våre! Aha! Fire prikk like hundevalper til fire prikk like firlingjenter! Tusen takk skal dere ha! Jeg skal hente belønningen! Nei, det går bra! Det er belønning nok at valpene kommer seg trygt igjen! Dessuten, må vi dra og prøve ting på Tivoliet! Nei, det var ikke enkelt, men vi fant jo ut av det til... Polly? Så var det på'n igjen. Party only, party.